Jeg er muta, så da er jeg klar til å kjøre i gang. Skal vi se om ikke jeg får dele skjermen her straks. Skal vi bare Der tenker jeg vi er klare. Yes. Ja, som sagt så heter jeg Svein Erik Nilsen. Skal fortelle dere litt om en sparemulighet som ligger i et selskap som heter CFX, eller Cashworks Group. For dere som ikke er så kjent med trading, så finnes det ulike markeder man kan trade i. Mange har kanskje et visst forhold til New York Stock Exchange, som er da verdens største aksjebørs. Der trades det for 20 milliarder dollar om dagen. Hvis vi da ser på alternativene, sånn som equity-markedet, som er da gull, sølv, olje, gass for eksempel, 191 milliarder dollar om dagen. Futures-markedet, 437 milliarder dollar om dagen, det er da framtidspriser på de samme produktene som vi snakket om i stad, gull, sølv, olje, gass, blant annet. Mens det virkelig store markedet er jo valutamarkedet, eller forex-markedet, som er da på 5300 milliarder dollar daglig. Faktisk i år har det vært veldig ofte rundt 6000 milliarder dollar per dag. Og det er jo enormt stort. Så hvorfor valutamarkedet? Det er det største, mest likvide finansmarkedet i verden. Som vi så historisk, så har det vist at markedet står seg godt gjennom resesjon og nedgangstider. Man har det gode risikostyringsverktøy som gjør at man kan trade med liten risiko for å tape penger, men samtidig ha stor inntektsmulighet, store gevinster. Man kan bruke gearing eller altså ulike kombinasjoner for å maksimere profitten, for å øke da inntekten, samtidig som man tar relativt lav risiko. Og handel foregår 24 timer hver dag, 5 dager per uke, mandag til fredag. Selskapet er veldig opptatt av kjerneverdier og vet at hvis man skal lykkes i det markedet her, så må man være åpen, man må være ærlig, og man må ha respekt for medlemmene. På den måten så kan man ha en langsiktig, vellykka business med fornøyde medlemmer over hele jorda, eller jordkloden. Formålet er jo å tilby medlemskap med tilgang til kvalitetsopplæring, og ikke minst en egenutviklet automatisert handelsteknologi, hvor man da kan være med på tradinga som selskapet gjør. Grunnleggende, Pascal Lopez, CEO, har vært en suksessfull gründer i årevis, har tjent ca. 25 000 bitcoin på bitcoin trading, har solgt unna en del, kjøpt visstnok ca. 15 000 eiendommer, og sitter fortsatt på en god del bitcoin og flere andre selskaper han driver aktivt med. Men det her er hans baby, det er det her han skal på en måte skape sin legacy, og for oss som ser hva som ligger bak og hvordan forretningsmodellen fungerer, så skjønner vi at det her er en fantastisk mulighet og et fantastisk selskap. Hans partner, Edwin Abad, er hjernen bak valutatredingsroboten, og han som på en måte har utviklet den kunstig intelligensen, og sammen med sitt team så driver de og helt til optimaliserer og videreutvikler den algoritmen som er. Og det er klart at for de som
vet litt om valutatrading, så tenker man at det stor risiko. Det stemmer, det stor risiko hvis man ikke profesjonell, hvis ikke man vet hva man driver med. Men for de som profesjonelle og som følger gode systemer, så valutatrading en mulighet til å tjene veldig bra med relativt lav risiko. Selskapet har da etablert et eget hovedkontor I Panama. Der har de kjøpt en egen etasje I et svært bygg. Bygd snart ferdig nå. Det som skal være Latinamerika, Sør-Amerikas mest moderne tradingmiljø, tradingkontor. Hvorfor Panama? De, særlig Oscar, har jo sterke relasjoner til Panama. Hans far en kjent advokat der. Han har vært med å hjelpe presidenten I valgkampen. Panama stabil I forhold til rammebetingelser for finansielle selskaper og har gode rammebetingelser for den type selskap med gode skattebetingelser og langsiktighet. CFX jo opptatt av at man skal se og forstå hvordan det foregår, så man har blant annet laget et såkalt web-tv hvor man kan se live trading foregå mandag til fredag. Man ser jo ikke alle tradene, men man ser betydelig antall trader på ulike valutapar og kan se litt hvordan man til enhver tid trader og om man kjøper eller selger de ulike valutaparene. Selskapet også opptatt av kunnskap, så man ønsker at alle skal på en måte ha en viss forståelse og kunnskap for hva trading for noe. På den måten så man tryggere på hvordan selskapet tjener penger og tryggere på hvordan det foregår. Og det hjelper for egentrygge, men også at man da kan fortelle andre om hvordan det foregår og hjelpe andre å forstå da. De fleste jo opptatt av hva det koster å være med, og her har man startet med mulighet for å gå inn med en relativt liten sum penger, fordi at det her skal være et globalt selskap. Det mange land som har mye dårligere økonomi enn I Norge, og det å kunne være med på trading fra $300 et lavt beløp, særlig når man vet at de fleste anbefaler kanskje å starte med 2 eller 3 eller $5,000 hvis man skal drive med trading. Men her har selskaper tilbudt også folk som da har mindre økonomisk mulighet til å være med for $300. Man kan bruke avkastning til å bygge seg opp og oppgradere kontraktene. Vi som bor I Norge eller Norden, vi bør jo sterkt vurdere å starte litt høyere, og særlig hvis man ser på det som en sparing, så klart mange sparer kanskje 10 000 I året eller 20 000 I året. Og har man mulighet så starte på en kontrakt for eksempel på 2 eller 3 000 dollar, så blir det jo ganske raskt veldig gode resultater. Prosentuelt så tjener alle like mye, men det klart det blir mer I kroner eller dollar hvis man starter med en større kontrakt. Man får utbetaling hver lørdag mellom 6 og 10, og det klart at har man en større kontrakt, så blir det ganske store beløp, og man kan ta ut penger fra kontoen så lenge man har $100 eller mer på kontoen. Og med en $3,000 kontrakt så har man jo det stort sett hver eneste uke og kan da ta ut pengene og enten reinvestere når man har nok til det eller kjøpe seg opp en større kontrakt. Eller man kan da spare det og samle opp og gå inn på en større kontrakt. Eller skal man sitte og for så vidt også spare det I systemet til CFX inntil man har nok til å oppgradere. Her ser vi neste nivå, 5, 7, 10, 15 og 20K. De største kontraktene da 30, 40, 50, 70 og 100K. Største kontrakten som sagt $100,000. Og for de fleste land I verden så det stor nok kontrakt til å kunne leve bra av trading. Fordi hvis man trader en $100,000 kontrakt opp til det dobbelte, $200,000, så har man da en veldig god avkastning og kan leve veldig, veldig bra av det. Handelsresultatet til selskapet det varierer jo fra dag til dag, og det avhenger jo av tradingresultatene. Ingen som kan garantere hva man skal tjene på forhånd.
De som har vært med litt har jo sett at det har variert kanskje mellom 6 og 7, opp i 8, ned i 5. Noen har vært med litt lenger, har også før korona satt i gang, så trader man enda litt mer aggressivt og litt mer trader, og var kanskje opp i 10, pluss minus 10%. Vi vet jo at selskapet jobber kontinuerlig med å utvikle nye algoritmer, forbedre algoritmene, så vi har jo fått sterke signaler på at det kommer til å komme en ny algoritme som de har nå testet en lengre periode i løpet av året, og som vi da tror kan øke resultatet fra de 6-7% som vi har på nå, til å kanskje komme opp i 10 eller flere eller mer i fremtiden. Uansett så er resultatene kjempebra, og sammenlignet med andre alternativer som vi skal komme inn på, så er det fantastisk. Når det gjelder sparing, så klart at I dag har vi ulike måter å spare på. Vi sparer i aksjer, vi sparer i eiendom, vi sparer i aksjefond, og noen har jo sågar ulike kombinasjoner av de forskjellige, og tenker at man skal spre litt risiko, og det alltid lurt å spre risiko. Når vi nå vet at CFX har hatt en avkastning på 6-7% på en uke, og sammenligner det med andre spareformer, så tenker i hvert fall jeg at det veldig lurt å være med og spare gjennom CFX. Hvis vi sammenligner med aksjefond, så har vi aksjefond som typisk ligger på ja, kanskje 6-7-8% i snitt over lang tid. Noen ligger opp i 10%, og noen har sågar vært opp i 15% og kanskje opp i 20% også. Men når vi nå sammenligner med CFX, så vi da kanskje har 25-30% på en måned, så det vanskelig å matche det med noen aksjefond. Enkeltaksjer har også vært veldig bra, og det jo noen som har tjent mye penger på enkeltaksjer, men det stor risiko. Og hvis ikke man har veldig mye kunnskap og følger med veldig nøye, så det veldig krevende å klare å tjene så mye penger på aksjer. Aksjer på en måte spekulasjoner. Og de som nå har følt med litt vet jo at markedet veldig, veldig usikker om det nå. Det veldig høyt, høyt prisa. Det pumpet mye penger inn i markedet fra ulike regjeringer som trykker penger og trykker penger for å holde økonomien i gang. Og det klart at når folk ikke får avkastning på penger i banken lenger, så har aksjer vært en av de få tingene man tjener på. Selvfølgelig det en del som også sparer gjennom eiendom, men for mange jo aksjemarkedet der man tradisjonelt har best avkastning. Så CFX da et alternativ til investering, fordi man kjøper her en tradingkontrakt som vi var inne på. Så det ikke noe tradisjonell investering i sånn måte. Når man kjøper en tradingkontrakt, så kjøper man tilgang til trading-teknologien, eller tradingen til CFX. De bruker da 70% av de pengene som kontrakten din koster, som de plasserer inn i sin trading, sin tradingkonto, og trader med de pengene. Når de har tilbakebetalt to ganger kontraktens verdi, så den kontrakten ferdig. Så da må du kjøpe en ny tradingkontrakt, eventuelt oppgradere tradingkontrakten og bruke noe av det du har tjent til å oppgradere. Men teknisk sett så kan du da, ved å starte med en mindre kontrakt, enten det 300, 500, 1000, 2000, 3000, bruke avkastningen du får, ta ut pengene, kjøpe en ny kontrakt eller oppgradere kontrakten, og litt avhengig av hvor du starter, klart starter du med $300, så tar det kanskje 6 år, pluss minus, å komme til den største kontrakten med $100,000. Starter du med $2,000 eller kanskje $3,000, så sparer du kanskje cirka 2 år. Og hvis du ser på det som en sparemulighet, som da skal vare litt lenger, så det klart at det å starte på 300 og komme til en $100,000-kontrakt på 6 år fantastisk bra. Men hvis du da kan legge litt ekstra og starte med kanskje $3,000 og komme dit raskere på for eksempel 4 år, spare 2 år, så hvis du da fortsetter å kjøpe nye tradingkontrakter,
da kan tjene kanskje 1,6 eller 160.000 dollar minus da det det koster å kjøpe en ny tradingkontrakt og sitte igjen med 60.000 dollar hvert tredje efter uke. Så det klart hvis du gjør det da I 2 år så har du jo tjent cirka 2 millioner ekstra bare ved at du startet med litt mer I starten. Jeg sier ikke at alle må starte der fra dag 1, men hvis man da ser at det her fungerer og fornøyd, så vil man sterkt vurdere å legge til litt ekstra, fordi 2 år ekstra trading på 100.000 dollar gir som sagt cirka 2 millioner ekstra, kanskje mer. Og da regnestykket ganske enkelt hvis man har tilgang til de 2.700 dollarene ekstra og kan tjene 2 millioner ekstra I løpet av 5-årsperiode, fordi man kjøpte en litt større kontrakt, så jo det en kjempemulighet. For de som ikke har noen kjennskap til trading og lurer på om det trygt og sikkert og sånn, så skal jeg bare si litt kort om partneren som man bruker der. Selskapet har da en tradingpartner som heter EverFX. Så som jeg sa så de CFX da et selskap som selger software. De har da utviklet en opplæringssoftware og en tradingsoftware. Den bruker de til å trade via EverFX, som deres broker. Og EverFX et absolutt stort seriøst selskap. De hovedsponsor til Sevilla fotballklubb. Og har blitt kåret til fått flere priser innenfor trading-systemet sitt. Flere store partnere. Og de regulert. Så pengene, I og med at de regulert I Europa, så pengene forsikret. Så de pengene som CFX har da inne på tradingkontoen, de forsikret I selskapet. Da ser vi ulike lisenser de har. FCA UK, CNMV Spania, AFM Nederland, FI Sweden, KNF Pol. Så her da et seriøst anerkjent broker som har holdt på I 13-14 år. Så vi da vet at tradingresultatene hittil har gitt en avkastning på bare I år på over 200%. Og vi vet at det vanskelig å finne andre sammenlignbare alternativer som gjør at du kan få til så avkastning. Så vil jeg sterkt vurdere å plassere mye av sparepengene mine I trading hos CFX, som da bruker EverFX som tradingpartner og leverer da tradingsignaler ditt. Tenkte bare se om det var noen spørsmål. Når det gjelder negativ trading, så det jo sånn at selskapet bygger jo stadig større og større kapital. Hvis de skulle tape en dag, nå har de rett nok ikke gjort det, de har jo tradet I over et år for medlemmene. Ingen dager med tap. Dårligste dag 0,41%. Så, men selvfølgelig, det ingen garanti for at man har ingen dager uten tap I fremtiden. Men skulle det skje, så ville man selvfølgelig da kunne få en uke med dårligere avkastning. Så hvis man da en dag tappte for eksempel en 0,5% eller 1%, så ville det redusere ukesavkastningen. Men våre penger jo på en måte kjøpt. Vi kjøper en tradingkontrakt. Så det jo selskapet som da eventuelt taper litt av den kapitalen de trader med. Men så lenge de har en så bra kapitalbase, så kan de tape ganske mye penger og fortsatt levere en god avkastning på tradingkontrakten til oss. Så det som det kan slå ut at det tar litt lengre tid å doble kontrakten, men sannsynlighet for at de skal tape pengene
gå konkurs anses som veldig lave. Selv om det alt jo en risiko. Men nå har de I hvert fall levert veldig, veldig gode resultater med lang tid og demonstrerer at de har kontroll på det de driver med. De profesjonelle og de tjener penger. Kan du bare nevne som et eksempel at jeg ga det her I julegave til mine barn. Alle fikk en kontrakt på $300 og det da vokst til for en har nå $2,000 og pluss over det. En annen har en kontrakt på $3,000 og de har ikke lagt inn noe mer penger. De har bare fått avkastning fra trading og også noe fra en matrisebonus som også blir utbetalt av selskapet til medlemmene etterhvert. Etterhvert som folk tar ut penger. Yes, det var det jeg tenkte å si. Håper at det har vært klargjørende for dere som nye eller ikke har kjøpt noen tradingkontrakt enda, så snakk med den som har invitert dere til møte. De kan forklare litt mer hvordan man registrerer seg og kan svare på spørsmål. Og hvis ikke de kan svare på spørsmålet ditt, så har de helt sikkert noen de kan spørre om hjelp. Jeg skal bare vise et lite bilde til. For dere som lurer på hvordan det ser ut, så kan jeg jo I hvert fall vise min egen tradingkontrakt. Jeg trader nå med $50,000. Og med $50,000 I trading så trader selskapet på 70% av det, altså $35,000. Og I går, som da første dagen I uka, fordi resultatet kommer da alltid dagen derpå, så ble det 1,19%, $416,5 I gevinst, bare I går. Så hvis vi tenker at det blir omtrent snittresultatet hver dag I uka, så vil det være litt over $2,000. Og det jo ganske ok på en uke. Så for mange så jo det mer enn nok til å leve bra, I tillegg til at man har penger til å oppgradere og kjøpe større kontrakt også. Men det klart, målet mitt å komme til $100,000 så fort som mulig, og da vet jeg at det her vil være dobbelt hver eneste uke. Da vil det være cirka $800 hver dag, mandag til fredag, 5 dager I uka. Og hvis vi da kommer opp I de resultatene som man hadde tidligere med den nye algoritmen som nå I ferd med å bli ferdig og utviklet, så kan det hende at det her blir både $10,000 og $12,000 om dagen. Jeg mener ikke fra den kontrakten her, men altså man da kommer på en $100,000 kontrakt, jeg snakker om uka nå, jeg tenkte ikke på per dag, men altså hvis jeg kommer på $2,000 I uka nå, går til 4, så kan man hende kanskje kommer opp I $10,000 på en $100,000 kontrakt I uka. Og da blir det jo veldig store summer etter hvert. Yes, da har jeg brukt den tiden jeg tenkte jeg skulle bruke. Hvis dere har noen spørsmål, så anbefaler jeg dere å ta en prat med den som invitert dere til møte. Og hvis den ikke kan svare, så kan de finne noen som kan svare på spørsmål. Jeg kjører da som sagt en presentasjon igjen neste tirsdag, hvis det noen som har lyst til å høre igjen. Så sier jeg bare takk for meg.